heter Tuva, og i fjor tok jeg VG1, elektrofag og datateknologi ved Narvik videregående skole, og dette har gitt meg mange tøffe muligheter videre. I Narvik kan du velge to hovedretninger videre for VG2. Enten datateknologi og elektronikk, eller el-energi og ekom. Jeg har valgt el-energi og ekom, og jeg har allerede fått prøvd meg i utplassering hos Bravida i Narvik. Jeg har alltid vært teknisk interessert og likt fysisk arbeid, så jeg ser virkelig frem til en spennende hverdag som elektriker med masse forskjellige oppgaver. Drømmen min er å bli energimontør på jernbanesporet. Samfunnet rundt oss blir stadig mer styrt av data- og elektronikksystemer. Velger du datateknologi og elektronikk, kan du være med på å forme fremtidens samfunn. I Narvik er det også mye kult å finne på etter skoletid. På skolen er vi så heldige å ha miljøtjenesten, og de tar oss med og viser oss noen av de mulighetene vi har. I dag har vi tatt turen til Klatrehallen, som er bare et steinkast unna skolen. Søk elektrofag og datateknologi i Narvik.